En aksjonær kan få inntekter på to forskjellige måter fra selskapet. Det med lønn, og det med utbytte. Men hva lønn? Hva utbytte? Og hva det som passer deg best? Hvis du velger å ta ut lønn, så må du huske at her skal du betale arbeidsgiveravgift på lønna. Både arbeidsgiveravgiften og selve lønnskostnaden vil du få fradrag for, og det vil resultere i at du får et lavere resultat før skatt. I motsetning til lønn, så er utbytte en utdeling av selskapets beskattede inntekter. Hva dette vil si er at utbytte ikke vil ha noen påvirkning på selskapets resultat. Men du, som en mottaker av dette utbyttet, vil betale 38% skatt. Men hva det som passer best av lønn og utbytte? Det som er veldig viktig å se på er at hvis du tar ut høyere lønn, vil du på en måte aktivere høyere trinnskatt. Hvis du aktiverer høyere trinnskatt, så kan det være at det lurer å ta ut utbytte i stedet for lønn. Det vil i 2023 også bli aktivert 5% høyere arbeidsgiveravgift for all inntekt som er over 750 000 kroner. Det er veldig lurt å ha med i beregningen sin når du skal bestemme om du skal ta lønn eller utbytte.